Det var på grunn av en ung mann, 20 år yngre enn meg, og som dessuten så mye yngre ut. Nei, kanskje ikke kjærligheten er noe annet, men jeg er jo en annen. Så det var 25 som heftig forelsket stadig vekk. Han var så blyg, han var så fumlet at... Det må jeg ha. Det handler om kjærlighetens vilkår, hvordan, hva slags grobunn kjærligheten har. Vær videre i stedet for å komme inn i den nye historien. Den historien har du... Med heftig temperament, med voldsomme følelser. Og de omtaler altså litt om hvordan den såkalte kjærligheten har skuffet disse kvinnene, eller de blir lurt på et eller annet vis. At å elske med han, det skulle være som å gå på barnerov. Og jeg gjorde det. Kjærlighet er vanskelig. Og det verste var at jeg skjemtes ikke i det hele tatt. Jeg var lykkelig. Jeg trallet og sang fra morgen til kveld. Nei, ikke på kveld, for da gråt jeg. Jeg ville blitt fordervet, tenkte jeg. Cantare. Nel blu, dipinto di blu. Felice di stare lassù.